Og da er vi i gang med knivrunden her til Overpass for å se hvordan det går i gang. BX3, voldsomt imponerende vis-à-vis Lions, som kanskje er likt så tilsvarende uimponerende. Ja, vi kan vel nesten si det etter første kartet. Det var ikke veldig mye de hadde å stille opp med, men det kan jo, altså, det er jo et nytt lag dette her, så det kan jo være at de ikke har fått forberedt seg noe spesielt på. Det sto at de kanskje ikke har prioritert det kartet. Så det eneste å se da, Overpass er vel kanskje et kart som, i hvert fall hvis jeg ser på det gamle Lions-laget, kanskje er noe som faller litt mer i smak hos dem, enn med det mennes det sto. Så det blir spennende å se her da. BX3 vant knivrunda, tror jeg, og da begynner den på CT. Det er jo ikke akkurat det. Det er vel som man skal anta i hvert fall at de beslutningene blir tatt enn så. Ja, vi så jo 16, et par rarvalg der av Lions i forrige sesong faktisk, så jeg skal ikke si helt sikker på det. Nei, veldig sant. Det er FN som både åpner og fin resten av Lions-laget. Kjem seg ut også nesten uten et lite hår som han har fått sårt på toppen av hodet. Full stopp for Lions der også. Se her, det er 4 BX3-spillere i retning B-site nå. Dette kan bli vanskelig for Lions å komme igjennom, men de treffer noen syke skudd. Ja, de er helt låst fast og enda litt vanskelig. Se som han har fått bomba oppe med i hvert fall, men Syppe, han har tatt turen rundt. Kun så vidt Sigvard får lov til å ta stopp opp han før han får med seg flere mann nå. Fortsatt lite håp på Pronak, som er faktisk den som pusher frem først her. Ja, veldig jævnt, Spidey. Nå er det opp til deg hvor du skal gå til tanken. Da er det Pronak med 2 HP mot Sigvav. Må nesten få en direkte i hodet her for å ha en som helst mulighet, Pronak. Ja, han har faktisk kommet seg opp til tønnen her, og da har han litt dekke. Nå kan han også spille på hvem som caller kaffen, og se på Pronak får med duellen også! Dette her er... Altså... Det er så u... Hva skal man si? Altså, det der er jo bare uflaks. Det er uflaks, rett og slett, fra Stigo. En situasjon der skulle ha hatt 10 av 10 ganger. Det er den 1000 sjansen omtrent på at det ikke funker som skjedde mot noe. Ingenting traff, og da... Men det er jo kanskje det verste tidspunktet i verden å ha uflaks også. Når du har gått ut fra en 16-2, det er ikke der du er laget med 2-tallet. Ja. Og så skal du gå inn og tape første runda på en måte her. Ja, det er... Det hjelper ikke på selvtilliten akkurat at ingenting funker for deg i starten av det her, eller? Det... Nei, i det minste så var det meget jevnt. Det er sant, det er nesten mer jevnt enn det meste vi så på Dust 2, faktisk, men... Ja, det ble jo selvfølgelig de sånne, de runder man spiller som en sånn full hjørmebryting, der det går enten din vei eller ikke, og det er ikke helt kontrollert hvordan det skal gå. Litt interessant buy, faktisk, fra Lions her nå, med tanke på at det er 2 spillere med rifler, faktisk, og... Det er for så vidt en helt grei buy, dette her. BX3 har ikke akkurat kjøpt for mye dem heller, så det kan gjøre mye skade her. Spesielt hvis STB treffer noen gode skudd nå. Ja, Mikke med scouten som prøver seg. Skal hoppe vidundre for å prøve seg på ny da. Jeg er ikke et fan av dem gjør noe rett nok, men de prøver å gå langt mot den scouten. Det... Ok. Ja, det... Han glemte det. Det kunne man bare glemme. STB fikk med et bit i jorda. Og den helt liten flashen på Pronax. Han tar den, det er ikke mye selv også, men det er jo helt greit, for timen er veldig fint når han kommer på flanken også, og nå står det der helt alene i STB. Jeg merker han som har hatt AK-en. Og Pronax har for 9 hitpoints. Ja, jeg skal se da om STB har lyst til å gjøre, om han vil fortsette mot der, om han trekker tilbake til B, virker som han har ikke tid til å gå til S-banen engang, så det kan han bare glemme egentlig. Ser ut som han tar veldig rolig, venter bare, og planer å pushe lang... ut på A litt senere. FN har faktisk rotert ned på B-site nå, så det, han har en åpning mot Pronax på 9 oppe. Ja, han valgte å kåle at han vil ha muligheten, så det er til Pronax som ser han står så tålmodig. Kjenner til å se rundt i det hele tatt, det gjør nå. Fikk tagget fortsatt STB ned ganske mye da, dette gjør situasjonen bedre for FN, men STB har jo fått 4 mann ned allerede, så det... Og han kommer raskt fra flanken også, ser FN inn. For fort, uten bomba til og med. Ja, det var uheldig for STB, veldig god innsats frem og tilbake at han fikk 4 folk ned der, og Trent dro hele laget sitt med seg over linja, men ja, akkurat litt for kort, og det er synd for ham, altså. Det er faktisk en veldig jevn runde, og veldig bra spilt ham. Eller veldig bra spilt av STB, spesifikt der. Ja, veldig sant. Og så eneste, ja, STB-skuddet, så felt hele treet rett ned til stubben på et skudd. Ja, det er flanken som kom fort fra Håkon det først, og så satt Sippo nesten beita han. Det virket veldig koordinert med tanke på at Sippo kom litt senere om ikke forventet enda en bak igjen, og ja, gjorde det vanskelig, men nå kommer fort bedre å skje enn fra Lions. Det er ja, fnivet til at den flasher i hånda. Ja, får med en mann, så han er vel halvvis blind selv. Men han har fått seg helt fram. Nå først BX3 skal få begynne å ta tilbake igjen, både våpen og så vel så posisjonen, og da faller Lions fort.
Ja, så det som sliter veldig med å holde noe, men ja, STV får et kill igjen, altså. Han treffer godt så langt i den matchen, så hvis han klarer å få med ned en til, så er det veldig bra for han. Men Mikkis bare ødelegger den som har lyst til å være greit. Jeg har sett litt pris på at han ønsker bare å hoppe inn for å si hvorfor ikke jeg skal bare prøve noe på det punktet her. Men ja, det har vært helt rent. Pengene nok til å få kjøpt seg opp, i hvert fall Lions. Det er en ganske god bang også for Lions her. Alle har gått med Nates med unntak av Ultra, som er på en AWP, så det er ikke så viktig for han egentlig. Men da gjenstår det å se da Mikkis har også fått den AWP-en, og da... Ja, så det som Lions egentlig har bare lyst til å jobbe med mye press mot Underground og mot A egentlig. Prøve å få kontroll sikkert på å pushe setene litt tilbake, så de kan prøve å få litt flere alternativer på hva de skal gjøre. Men da gjenstår det å faktisk treffe og få de entryene da. For hvis de ikke får det, så blir det vanskelig å komme seg frem der. Og for en gang skyld i kampen så tas den på helt ned når de har fått våpen opp igjen da jeg så. Ja, det igjen er litt sånn som vi så til Døst, at det er de små dueller som skal ta Lions på T-sida. Veldig lite ivrig på å koordinere seg og gjøre ting felles. Ja, Bexy spiller veldig defensivt nå også. Pronox er den som er på en litt sånn fram på posisjon med tanke på at han er på V-korten, men utenom det så spiller de veldig opp mot sites på både A og B, altså. Og det ser Lions også bruker veldig mye tid her nå på å bare sjekke alle vinkler og være sikre på at det ikke kommer noe bak, liksom. Og det... brenner mye tid på klokka, men det er fortsatt greit trade da. Men det er to spillere fortsatt på A-set, så det at de eksploderer nå vil de fortsatt løpe inn i en crossfire mellom Mikkis og Sype mest sannsynlig. Ja, spesielt når Mikkis også får åpnet til og med AWP-en så nære. Sype forsvart veldig fint, skal du få med begge to! Jeg er uheldig at han var reloadet helt på tampen. Ja, han står helt alene og prøver deg. Lett opprydning. Det sies at det bare er en dråpe Pronax som trengs for å rydde opp games. Ja, Pronox har startet veldig sterkt denne matchen her han også, og det er skummelt egentlig for Lions, altså det virker som hver eneste gang det kommer seg liksom en god situasjon, så er det en eller annen spiller på det vekstre laget akkurat nå som stepper opp og drar i land. De treffer alltid veldig gode timinger på vekstre også, så det er veldig vanskelig for Lions dette her, altså det virker som de sliter med å finne ting for å komme rundt det forsvaret her til vekstre egentlig. Alt de gjør, bare møter dem en vegg, egentlig. Ja, noe av det mest imponerende å se på, det synes jeg definitivt er måten beslutningen han tas på for BX3. Hørte så her i pausen, det er veldig sjeldent å se BX3 ikke ha lest Lions, så er på rett sted til rett tid, og se her igjen, samtlige rett ned. Ja, og Fni holder fortsatt igjen på den B-siten, så selv om STB kommer ut på B-kort her, så tviler jeg på at han får en bombplant, med mindre han får et veldig kjapt kill på Fnien. Ja, vi er helt klar på at han kommer løpende ned. Fem blanke. Ja, det er verdt å nevne at dette er overpass. Det er et veldig sete. Absolutt sant. Når det først snøballen begynner å rulle litt ned fjellsiden, så går det veldig fort. Ja, så det er ikke verdens undergang for Lions, men jeg føler at etter den Dust 2-matchen også, så må den begynne å ta noen runder nå, for det ser ikke helt bra ut dette her. I hvert fall ikke med historien fra Dust 2 i Baku. Det som kanskje også liker så fautruende er jo at de... Det har vært i gjørmebrytekampene, det er da de har fått lov til å ha gjort det ekstremt nære i hvert fall. Og så i de kampene der har det handlet om lagspillet og de individuelle. Pronax er kanskje et av de beste eksempelene altså, når de får lov til å spille på individuelle ferdigheter. Så det er beslutningskraften til BX3 som har hentet inn samtlige av de rundene. Ja, det synes jeg. Så prøver nok bare å spamme litt mot underground og tagge faktisk Stig var helt greit. Åh, ultra litt. Åh, ultra rett etterpå. Hvis den ene først går i fella, så hvorfor kan ikke noen andre gjøre det også? Ja, så det er som at Lions nå legger opp til å prøve å kjøre en execute mot B-site med fullt av smokes og trent det de har. Så det er mye granater på siden av dem, så... Litt spent på å se hvor de smoker egentlig er for å prøve å komme seg gjennom. Pronax spiller veldig nærme også på B-kort, så det kan slite med å komme forbi han, men de har en god flash på han, altså. Fnien også. Brenner mellom to granater, og... Veldig lite hit på at han satt i veien etterpå. Pronax spiller så bra akkurat nå, at han spiller så nærme smoken også, at det er vanskelig for Lions å komme seg uten. Men Stig og STB drar jo faktisk inn igjen, så det er fortsatt gjørbart frem til Håkon kommer inn. STB, det eneste lysglimtet i en mørk, mørk verden akkurat nå med STB. Spiller jo enormt stort. 28 hitpoints, og til slutt så er det Sype som får bli overmannet.
Man kan være hesten blant Esland en gang iblant, STB. Men til slutt, hvis du møter tanksen som BX3 akkurat nå, så greier selv ikke du å løpe ifra. Ja, det sant. De sliter veldig nå. STB det eneste lys de har omtrentlig. Han den eneste som faktisk treffer ordentlig her nå. Og det, hva skal man si, ja? Det ikke akkurat veldig mye fra de andre egentlig her nå. Det, ja, Ultra den eneste har bidratt litt eller annet utenom det, så det tre stykker som egentlig ikke vandrende våpendonasjoner egentlig til BX3. Det det du velger å kalle det på, at vi på en Twitch-stream der det donasjonslydene som kommer tikkende inn når BX3 spiller runde for runde. Ja, det har vært imponerende i hvert fall, men BX3, det har vært veldig lite feil at det kommer på, ja, ok, Lines, av og til tefter jo ikke det som men BX3 har gitt null åpninger. Men dette veldig bra, dette ene, faktisk, jeg tror dette første gangen at, noen, at Stig har faktisk har klart å komme seg forbi Pronax på B-siten her nå. Eller fått en entry på han, så det, da har de noe å jobbe med. Ser nå også at forsvaret på BX3 har spredt seg veldig ut med at de har to på en site, stedet for en på den rotasjonen. Lines også legger opp til å kjøre Natek her nå, ser ut som en Stig mest sannsynlig prøver å fake litt mot B, så det... Ja, de har hatt veldig lite info av BX3, og... Det ser ikke ut som at Greta hadde med beslutning helt enda, eller? Men fin, veldig tålmodig. Tar du en ekstra titten for å se om det flere som kommer rundt da? Det at de får Stig her nå, og så går Ultra. Nå vet BX3 at det blir A også, og Mikkis fortsetter å låse ned, og da, oi. Mikkis låser ned alle fra å komme opp på site. Når var du sa Mikkis startet å spille opp igjen? Aktivt. Det vel en månedstid siden? Månedstid siden, ja. Så trentlig, da begynte han vel å bli sånn smått aktiv igjen? Smått aktiv igjen, ja. Ja, det er... Ja, han har vært ganske aktiv senere når BX3 har lagt virkelig mange timer inn i plak, som jeg har sett i hvert fall. Det er sant. Men det sier jo sitt at det er faretruende for norsk laga når Mikkis skal være en av de som virkelig... Ja, Mikkis har... Her starter runden meget fort. Fin. Åpner han på T, mens det er STB. Fortsetter han med Deagle, som vi så Stig med å bruke på Dust 2. Sippe, han har et par av de her når han får stå bare spraye ned med sin kontroll. Ja, da er det ingen som tar den duellen fra. Og noen ganger er det en god åpning fra Lions-spillerne, men så bare, hva skal man si, kommer BX3 inn, og det er en eller annen på BX3 som alltid stepper om, er opp og er i riktig posisjon, og bare kjøtter ned rundt. Det er pent å se på, altså. Men da gjenstår å se da, hva Lions har planer med å gjøre akkurat nå, for 8-0. Dette begynner å minne med mer og mer om Desto, egentlig. Ja, det... Da hadde vi i hvert fall en runde tidlig, men det... Det er som en skrekkfilm for Lions, og det er i seriestarten også. Kan kanskje argumentere at dette kanskje er et av de beste tidspunktene å ha en dårlig... Sånn sett, ja, du har en lang sesong foran, du har mye tid å kunne hente deg opp igjen. Men det er mot de, spesielt når du slåss mot de du antar at du skal ligge og slåss om topp 4-plasseringen, det er da du virkelig ønsker å ta poeng for det. Du ønsker å skrive en situasjon der hvis du tar uavgjort mot midtlagene, og det blir avgjørende for at du ikke når opp til topp 4 og sluttspill. Det er klart. Men da gjenstår å se også. Det, noen ganger så legger de veldig mye press mot NB-siten her og prøver å komme seg hjem. Da gjenstår å se om de klarer å komme seg forbi Pronax og Fni, som egentlig har vært veldig sterk her nede. Og Pronax da, ja, nok en åpning. For en mann. For en mann. Altså, dette drar... Vi skulle egentlig adoptert Pronax og sagt han var norsk, og så basert oss videre på det. Hadde ikke gjort så mye for meg i hvert fall. Men noen ganger er det litt sånn som vi ser også på Dust 2, at det ikke Pronax som carrier alene. Veldig sant, og her for en gang skyld så tar vi en duell der Lions spiller AI på, og Enix får også med seg Mikkis på A. Ja, det ser ut som bomba når man planer om å komme hit til A. Fni har pushet B-rekt nok, så han får tidlig informasjon til Håkon om at det kommer til å bli noe på A nå. Ja, Håkon også ligger veldig tålmodig og venter. Ja, han venter bare, og Fni kommer fort opp bak nå, det kan. Den timingen kan det være at Lions ikke er helt klare for, at den er der så tidlig. Ja, fordelen. Ikke noe veldig farlig på han sånn. Eneste er for Spitey om han får snudd eller ikke. Flashen kommer gjennom. Fin for det første, men Enix. Veldig vanskelig en uen til Håkon. Og den plukker også Enix med. Veldig viktig for Lions, så han merker at de endelig får satt en stopper... for terrorrekka til BX3. Ja, men fortsatt så penger på BX3 sin side er jo ikke akkurat noe å være glad i, eller på sin side. Det er, ja.
full buy på alle sammen, og i tillegg så det et par stykker som fortsatt har en liten buffer igjen, så det faktisk gikk det veldig mye mer penger med den runde her enn det jeg først forventet. Så det, ja, hvis Lions tar den her, så blir det force buy på Bextra faktisk neste allerede, så da har de gjort grei skade jevnt over hele veien. Så da spørs det da, hva de har planer om å gjøre denne her. Ser som de spiller veldig defensivt ut i starten, og forventer kanskje at Bextra skal gjøre et eller annet aggressivt. Men noen ganger sier jo ikke Bextra, de spiller sånn litt frem på, men de overpiker ikke på noen måte, gir ikke en, start, en god start til Lions. Nei, jeg har tolket Lions riktig på nytt igjen her, Bextra, og jeg står frem til å plukke opp, og så står jeg i nærheten, og så planer jeg bare å hoppe imellom, ønske å få informasjon, det noe som kommer... Hvor det bevegelsen fra Lions er? Ja, noen ganger som kommer med veldig mange mot B-kort her, og da spørs det om de ikke har planer om å legge noen smokes og pushe inn på B litt sent, men det... De har jo egentlig ikke hatt veldig mye suksess med det til nå, utenom egentlig forrige runde, hvor det kanskje kan argumenteres at Pronax og Syppe overkommittet litt, og der kommer Pronax og tar STB gjennom veggen nå, så det jo trivelig. Det var en som også skulle hives ved dekket Haier, men sannsynlig som ikke ble hivet, for den landet midt på kroppen til STB. Jeg vet ikke hva det er med svenske spillere å få kills gjennom vegga på overpass. Har den egen evne til det? Ja, Stig får faktisk en fin åpning på Pronax, så det bare Sipp og Fni som faktisk holder ned på B-side, men det bare og bare når Fni... Nå, se på det her! Det flere vinkler den kom fra, det flere sannsynligheter hvor de står posisjonert, men fin, han bryr seg ikke om sannsynligheter og hvem som ser på han. Tatt et par steg ut av boka til Syppe, rett og slett. Lås ned vinklene når det først kommer med flere mann løpende igjennom. Ja, klart. Og det der faktisk helt katastrofe for Lions også. Nå ser du faktisk at det er nesten en desperasjon her. Eller en tilt, kan vi nesten kalle det, for både Spitty og Stig kjøper, mens resten av laget på Eko, så det litt sånn... Nå virker det som at det helt god stemning i leiren egentlig der. Men penger på Lions jo helt ødelagt nå, så det litt... Ja, vanskelig for dem å gjøre noen god avgjørelse i den situasjonen her egentlig. Bare prøve å rushe ned og se om de får en åpning på et eller annet punkt egentlig. Ja, Mikkis får en ganske fin... nytte ned på 35 hitpoints han for seg. Håkon også spiller veldig aggressivt mot de pistolene her akkurat nå. Det kunne straffet seg hvis det var noe å følge opp med. Sippe på spillkontrollen da! Sippe jo helt syk. Altså den rekkelkontrollen til Sippe jo faktisk vanvittig. Han med rekkelkontroll, Pronax, mer reflekser. Det var meget så fint. Jeg tror at Pronax også koset seg med å finne litt suksess med lag i seriøs turneringssetting også. Ikke vært bare gull for han i etterkant av forlatt Fnatic. Jeg vet ikke om han trykker seg der, han har vært innom litt hvert av svenske mixteam, så ikke alltid hatt en god tid. Spesielt ikke en 16-0-tap her om dagen. Nei, det er litt mer de som svir inn i armen dine. Men her ser vi det som Lions har vært redd for til nå, den aggresjonen fra Bextra, og det Håkon ødelegger med en gang den gjør det. Ja, for dem er Mikkis i hvert fall gratis etterpå. Men det er ikke akkurat veldig mye heller det heller, sier Stig Wav. Aner ikke hvor han skal prøve å si etter folk. Nei, på det punktet her, så ja, ser jeg som Esteve har lyst til å prøve å gå mot B, og det, ja, hvorfor ikke bare følge Esteve? Han jo en av de få som har treffet denne matchen, så følg flaggkongen. Nei, men på det punktet her så må de bare treffe nå også. Det er dystert i Lions der, kan man vel trygt si. Ja, det her er ikke løvinna i samlet flokk som er ute på jakt. Det ser ut som det er fem enskilde hanna som begge er usikre på hvilket territorium det egentlig som er mitt, og tør ikke helt å slåss for har av rykte og heder. Det er ikke så mye gjenkjennbart fra det laget som vi så i finalen allerede bare sist sesong. Nei, men nok en god åpning fra STB, og det gir dem en åpning inn på B-site her, så de kan få ned bomba. Men så er det Pronax og Syppe da, som er en retake. De to raid-bossene kan vi nesten kalle dem. Ja, hvis vi begynner å bruke RPG-beskrivelser for dem, så tror jeg det passer veldig bra. Jeg tror Mikkis ville virkelig satt pris på RPG-beskrivelsene. Han er litt ekstra fan for seg. Mhm. Det er bra det for Mikkis, han fortjener nesten en beskrivelse for seg, og her. Må vi se førstemann med Pronax. Ikke mindre redd for å ta duellen og se begge de to fine mennene og BX3.
Er det en ripe I nakken egentlig fordi den kampen her både for Dust og Overpass egentlig I det hele tatt så langt? Altså, de eneste rundene BX3 har tapt når de nesten har tatt fighter som til en viss grad unødvendige. Og det jo strengt alle mindre tall de har gjort det. Det jo to runder som jeg kan ta ut fra hus med. Jeg kan tenke på at de har kanskje overextendet litt grann enten på rotasjon eller når de har pika etter å miste entryen. Men fortsatt, det her jo, altså, det vanskelig å si hva de skal gjøre liksom på Lions side. Det alle på BX3 treffer godt akkurat nå, og I tillegg så blir jo Lions lest som en åpen bok. Åpen bok, spite I hvert fall. Springer rett inn I Prolong sine åpne armer, og han sier ja takk, kom hjem. Noen ganger så bare venter Lions veldig mye etter at de har tapt den åpningen. Det jeg egentlig ikke helt fan av, men ville heller sett at kanskje når de fikk den åpningen, de prøvde å pushe litt på som en enhet. Og spre seg så mye, for de lar egentlig bare VX-spilleren å komme seg I god posisjon til å kunne holde videre. Det jo noe du helst ikke vil når det to svensker som på jakt her. Ja, det jo det faktisk Ultra som står I det med to og skal få muligheten. Nei, det gjør den så absolutt ikke. Mikkis står klar på den. Men jeg enig med deg. De spiller mye og springer nesten rundt I desperasjonen her, Lions. I stedet for å følge opp som team og da I hvert fall få bytta ut når en faktisk faller, så får man tatt hevn på direkten. Ja, det ingen som gjør det, føler jeg. Det nesten sånn at når noen går inn og dør, så han som nærmeste området, han bare fryser helt og redd for å gå videre. Blir usikker på hva han skal gjøre, egentlig. Ja, det noe av det av og til noe av det verste I verden, selvfølgelig, å springe inn I kryssilden og falle alle sammen, hvis det først blir gjort en feil, men man må ha litt første verdenskrigsstemning, og når først fløyta går, da må man følge etter. Hvorfor ikke prøve oss, tenker jeg da, når ingenting annet funker, mener jeg. Så skader ikke å prøve noe som kanskje litt mer risky. Ja, Stig fikk en flott åpning inn på B, men Mikkis han har full lockdown her nede. Ja, Mikkis har aldri latt noen komme seg forbi toalettid I hele tatt. Dette hans A-siten med Mikkis, rett og slett. Ja, det vanskelig å komme forbi en god avper på A-site på overpass, egentlig, for det er så store åpne områder som den kan pike ned, at det vanskelig for en riffle å komme seg fram, med mindre du faktisk klarer å nade den ut, eller flashe den ordentlig, så han ikke får pika. Og løperne, men det med tanke på at Lions ikke har råd til de nevnt Nado Flash, så det vanskelig for dem egentlig å håndtere den. Nå ser jeg, det her går seg enormt aggressivt på nytt igjen, og Lions spredt helt rundt, syppe. Bommen når han lander med Ampen. Da må han faktisk ta ned tempo igjen også, BX3. Ja, faktisk Stig gjør veldig bra når man tar på hvor mye skade han har fått på de åpningene på B-site, og det Se, Kronax Oi, Stig! Ja, en trippel åpning på B-siten, og hvis de nå pusher fort opp mot A, så for så vidt CT'en veldig ute av posisjon. Men Mikkis hørte dem, var på vei opp også. Håkon kommer seg I god posisjon også, så dette kan bli en Lions-runde, men Håkon fikk åpnet på første mann med Mikkis. Igjen så han da, og det til og med på A-siten, og selvfølgelig skal det Mikkis da avgjøre det hele. Som ikke treffer så godt akkurat nå, at han bare blitt kongen av siten, virker som det. Ja, det kan han nesten kalle kongen av overpass A. Karakter A på overpass. A pluss. Helt klart. Jeg trodde ikke jeg skulle si det etter Dust 2, men kan det her bli verre for Lions? Altså, hvis de ikke tar pistolen nå, så ser det jo veldig ut som det faktisk blir verre. Altså, jeg vet ikke hva man skal si. Altså, BX3 spiller så bra akkurat når de leser Lions som en bok, og Lions virker ikke som har noe å stille opp med. Her ser man løpene raskt igjennom mot B-siten, mens på andre siden. Lions har løpt helt rundt flanken den andre siden. Bruker litt tid på å få ned Håkon, men ja. Fortsatt har BX3 pushet langt inn på B og fått kontroll av CT-delen av B nå, ser det ut som da. Så det blir nok et vanskelig retake for Lions faktisk, med tanke at BX3 har kommet seg gode posisjoner. Ja, nå Enix får flott med full selvtillit lov til å jobbe seg opp og får, og støtte også Pronax. Nå du alene. Og det skal vel selv ikke for han gå Vayne's og Lions. De skal få hente seg opp på det magiske totallet igjen, og ja, forhåpentligvis så går greien å skape den samme type skred av runder på rad. Ja, nydelig spilt runde av Enix, helt nok det der, da. Hele retake var jo praksis Enix som bare traff noen helt vanvittig gode pistolskudd. Det virker sånn at hver eneste gang BX3 pika på han, så bare traff han kula rett I huet.
Den prøvde sånn sett, seg også på en liten bait and switch med tanke på at Sippe prøvde å pike på han når han skjøt den første, men så ja, det hjelper ikke når han treffer en kule. Ja, det er ikke hver dag man får den muligheten til at det ene hodet dukker opp etter det andre, men det er noe annet man greier å treffe ned hvert eneste hodet som dukker opp, også på hvert bidige skudd neste i kamera. Mm. Ja, BX legger opp den og tar bare en rask smokestrat mot B-siten, og da spørs det da, Lines, om de klarer å holde dette unna. Ja, så langt så ser det meget bra ut. Og uten å miste der først, fall første mann. Nikkis, du har ikke noe valg annet enn å ta turen rundt og prøve å gjøre det dyrt bare. Han har gjort god skade. Faktisk, det er jo god skade gjort på Stigua også her, så han har mulighet til å få plukke opp et kill til. Men det vet jo for så vidt hvor Mikkis kommer fra mest sannsynlig, så det skal bli vanskelig fang. Ja, det er akkurat det da. Og for så vidt, Lions har jo snart gjort det bedre enn på desto. Dessverre er det veldig sant, men vi får jo håp da, fortsatt. For man velger å si at aldri, si aldri. Det er alltid muligheter for å hente seg tilbake igjen. Ja, det er jo eneste lys man trent kan dra ut av dette, tror jeg, nå. Det er vel at de kanskje har gjort det bedre enn på Døsto. Jeg prøver å velge å være positiv her, Ruka, og si at det er alltid mulig. Men du har selvfølgelig rett ved alle statistikk som tilser at når lag ligger under 14-2, da skal man ikke greie å hente seg tilbake igjen. Mikkis, han kan gjøre det dyrt i hvert fall. Fy til med Enix, som ikke var den som var av de laveste heller. Det er derimot vedkommende av Stigua. Liten pik, to skudd. Og hentet det opp til, ja, Roke som du så fint sa, bedre enn på det stort. For så vidt da, det er jo ikke umulig. Vi kan ta den russiske, eller, ja, det blir jo russiske mineren som var noe nylig. Så hadde vi jo det finne laget Gambit, med flere kjennspillere fra tidligere Hellraisers blant annet og litt sånt. Så ble ledet 14-1 mot et annet russisk lag, og presterte å ta opp på 16-14. Den tapte 15 runder strakt på T-siden sin. Så det bryr seg at alt er mulig. Det bare er veldig usannsynlig. Nå er det flotteste med CS. Det er aldri over. Du har alltid, om ikke en teoretisk mulighet, så finnes det de historiene fra lagene som greier å ha det tilbake igjen. Og hvorfor ikke lage historien selv? Men selvfølgelig, det krever jo enormt av det laget som, spesielt når man begynner å nærme seg oppover også, når man begynner å hente seg inn igjen, og aldri kan gjøre en feil, og er nødt til å spille perfekt hele veien ut. Ja, det eneste er å se om Lions er det laget da, som klarer å gjøre det på set-siden sin. Nettopp. Og om BX3 som har vært så hissig nå kommer til å tillate det, er jo en annen sak også. Ja, spesielt det som står imot dem da, at det er greit, det er spillere her som vi har vært usikre på i forkant av sesongen. Men en ting har de for seg, de er veteraner og har kaldblodigheten som stemmer fra og har spilt mange kamper. Sparty ønsker fin, men de får tradea fint med han nå. Og da bør X3 åpne opp B-siten. Og med det kampen får sin egen... sin egen del helt på nytt igjen. Det virker som Fni er veldig glad i å skyte svenskene på laget sitt tilbake. All skade som jeg har gjort på Pronas denne runden her er faktisk Fnien som har gjort. Ja, noen ting må greie å drepe svenskene i hvert fall. Men Ultra ser etter første mann som så Fnien nærmest, og ja, det er nesten så nesten. Nydelig spilt for Fnien igjen da. Det er veldig god åpning av han, fin damage skjult på svenskene, og så fikk han ned både Spidey som virket som endelig hadde våknet litt opp på CTCR, og ja, lokker ned hele runden mot Lions egentlig, og nå ja, kan ikke akkurat si det er en god buy på Lions side. Det er Ultra en som en riffle, og resten på pistoler. Nå bør være det Lions prøver seg på litt aggresjon flere steder. Pronax har allerede fått åpnet over blanga. Så Spidey også har ventet, og SDB faktisk er det som skal få, mener jeg. Får vi seg en kill i hvert fall. Ja, men BX3 har fortsatt et større manntall på sin side, og det er... En er vel to for lite. Mhm, det er akkurat det. Nå... Ting ser jeg, altså Fnien får åpning på Enix også, dette begynner å... Ai, i noen fall alt sammen, og Spidey, du... Hvor skal du ta den siste dansen? Ikke én 1v3 eller 1v4 har blitt vunnet så langt av Lions i dag. Og Fnien, hvis det er noen som skal avgjøre det, så hadde det ikke vært upassende om det var så var han. Og med det så er det da også avgjort Sippe,
Jeg trekker siste skuddet. 16-2, Dust 2, 16-3 overpass. Loke, jeg var veldig spent og usikker på BX3. Som organisasjon bytta ut laget sitt tre ganger nesten fullstendig, sesong for sesong. Og de greier å få det til å funke likevel. Ja, altså, dette var jo ekstremt imponerende, og faktisk mer imponerende enn jeg hadde forventet også. Altså, jeg visste at altså, når man ser på dette laget, så vet man at det kommer til å bli bra, det kommer til å bli et solidt lag. Spørsmålet var bare, det var en liten sjanse, kan man si, om at de tar inn to spillere som ikke har spilt så aktivt i CSGO, kan man vel trygt si. Og det, ja, altså, de levde jo opp til forventninger. Ok, fair nok, Kalle var jo kanskje, vi kan ikke dra en full konklusjon fra det, men, hva skal man si, det var veldig imponerende spilt han også, det Det virket ikke som det var noen svakheter i Holdems. Det var så det. Det så ikke ut som det var noe hull å plukke dem for der, så man skal jo ikke si sånn for med en gang hvordan det ville sett ut mot de aller, aller dypeste, men mot at mange forventet Lions til å spille mot øvre skiktet i ligaen, til å falle sammen som det var kortstokk som så vidt fikk en liten bris på seg. BX3 var jo stormsolid. Ja, det var, hva skal man si, ja. Det jo på en nivå med utklassing rett og slett når det 16-2 og 16-3 de vinner med. Det, jeg tror ikke det noe annet ord å kalle det egentlig. Det var, Lions klarte bare ikke å steppe opp det nivået som BX3 bringte inn på de to mapsa. Det var ikke noe annet å si egentlig. Det for seg, det, og med overkjøring så har BX3 alene greid å hente oss tilbake på tidsskjemaet, så vi er ferdige innenfor det som ordinære sendetid til og med. Så vi får beklage, for de akkurat som har følt med hele kampen ut, de tekstige problemene, spilserverene vi hadde problemer med helt til starten, som vi ble hentet med. Og så kom vi oss inn endelig til å få lov til å se en voldsom kamp fra BX3, og ja, hva bedre måte enn å kikke i gang Telenor-ligaen på, og få se litt solid stomps i det som til og med en kjempeoverraskelse. Så får vi se da om BX3 greier å ta det med hele veien til å sitte igjen med 50 000 kroner etter sesongen ferdig spilt til første plass, eller om de hvor er det enda her for det laget? Og ikke minst, hvor god egentlig Kalle når vi skal få lov til å se han in action? Ja, jeg er spent på å se videre på det laget, for de virker veldig sultne nå, med tanke på hvor mange timer de legger i nå. Altså, det ene ting vi kan også nevne med tidligere versjoner av VX som Fnien og Mikkes har spilt, er at jeg tror ikke jeg kan huske at de noensinne har pleka. Noensinne? Jeg tror aldri de har gjort det. Hvis så, de har gjort det, så for første gang i karrieren så har de nå startet og faktisk... Ja, altså de har gjort det med tidligere, en seks som gjorde tidligere go med en lineup de hadde da, men det var, jeg har aldri sett dem liksom etter den første line-upen så har jeg aldri sett dem egentlig plakke noe sånn vanlig. Det har vært noen ganger de har tatt noen games sammen, liksom, men det har aldri vært noen sånn seriøsitet rundt det. Mens nå ser du faktisk at de legger inn 6 pluss timer om dagen. Nei, det sies jo at det er det som skal betale seg. Hard arbeid vil føre med at de beste lagene og de beste spillerne greier å gros til slutt. Diamanter kan lages av mye rart hvis det nok pussing og arbeid som står inn for å ja, det få det bra. Det virker som man har innsett også at de må legge inn timene for å kunne ta igjen det som de har tapt, kan man nesten si, for å være inaktive. Det, hva skal man si, man kan jo trygt si at de har sett at de har tatt det inn igjen altså, det jo... man kan ikke annerledes å bøye seg for det BX3-laget rett og slett at, si at meget imponerende, veldig spennende på å se og følge dere videre ut i sesongen for hvor bra og hvor sterkt det samholdet der egentlig kan bli og en ting er jo Telenor-ligaen det jeg håper jo at Telenor-ligaen greier å legge til rette for at de beste lagene greier å ta de stegene ut og slåss internasjonalt mot andre lag utenom hvordan man greier å bygge basisen opp og komme seg til det nivå. Jeg tror det kan bli veldig interessant å se fremover nå. Meget spennende. Med det så er vi ferdige for sendingen vår for i dag. I morgen så skal vi gå i gang med Celestial Gaming mot Panthers henholdsvis på samme sendetid. Får vi se da når det, om man skal kalle dem nylaget, i hvert fall Celestial Gaming som klubb, nyplassert opp, og det samme med Panthers som blir hentet sammen av gutta selv som fortsatt vel antatt favoritter og vel så det. Ja, det, jeg tror egentlig at den skal gå i retning Panthers, tror jeg vel på forhånd, men jeg er spent på å se også Celeste Gaming. De har jo faktisk veldig nylig byttet to spillere, så det er spent på å se hva de kan bringe egentlig. Det er jo Base da, som var liksom den for så vidt sterkeste spilleren på Lions forrige sesong. Så det, han er jo blant annet tatt inn, og det, Haggis var jo veldig hissig forrige sesong også, så det, jeg er spent på å se om kan noen bygge opp en fight egentlig mot Panthers i det hele tatt. Hvordan vil de beste lagene se ut hvis vi har Panthers, som jeg tror faktisk, veldig sterk. Jeg tror faktisk at Celeste kan overrasket en viss punkt, men jeg tror fortsatt at Panthers kommer til å ta det bare på grunn av kvaliteten av spillere jevnt over på det laget der. I morgen får gi svaret, og i morgen tør vi å si det, Roke. I morgen så spilles kampen ut fra klokka 8 her på Twitch-kanalen. Det er i hvert fall selvfølgelig målet, med mindre nå dukker i veien som tar ting. Det er lov å håpe.
Det sa nok Lions underveis. Mange Lions-fans, hvertfall dessverre også underveis I kampen I dag. VX3 ga inget håp. Vi får se hvordan det blir I morgen. Da det henholdsvis Panthers mot Celestial Gaming. Vi ses da.